Du glemte å jobbe i plastindustrien. Lite grann. Jeg ser du har jobbet litt på fritida her. Jeg skulle ta noe rust, da. Det er blitt riktig fint. Kan du vise oss denne bilen du går til? Ja, det er galt. Som har skjedd. Ja, det er mye igjen på det dekket da. Hva er det du skjønner på meg da? Nei, det var jo vært så kjøtt før det. Et eller annet sted. Gjøtten er opp.